Så vi skal begynne med et lite oppgavesett som dreier seg om sannsynlighetsfordeling og forventningsverdi og varians. I aller første omgang så er den deloppgaven her rett og slett om sannsynlighet. Så vi starter jo selvfølgelig med det. Så det her er en eksamensoppgave fra Høgskolen i Telemark, og den er fra 1987 faktisk. Så vi starter. I en gate er det fire lysregulerte kryss. Trafikklysene er regulert uavhengig av hverandre. Heldigvis er det ikke slik i praksis. Dette er ikke noe jeg har skrevet i tillegg. Dette er faktisk rett fra eksamensoppgaven. I tre av kryssene viser lyset grønt halvparten av tida i vår kjøreretning. Mens det i det fjerde krysset, som er stort, viser grønt en tredel av tida i vår kjøreretning. Og vår måte å kjøre på og hastigheten er helt uavhengig av lysreguleringen. Så hva er sannsynligheten for at vi skal få grønt i alle de fire kryssene etter hvert som vi passerer? Så, for å få grønt i alle kryss, hva er sannsynligheten for det? Vi ser at i tre av kryssene så viser det grønt halvparten av tida. Så det vil si at for hvert enkelt av de kryssene så har vi en 50-50 sjanse for å få grønt. Så for de tre første, eller la oss si for den første, så er det en halv. Og så for neste så er det også en halv. Og så for den etter det så er det også en halv, fordi det var i tre av kryssene, så viser det grønt halvparten av tida. Så det her er sannsynligheten for å få grønt på alle de tre første. Men vi skal ha det i alle fire. Og i det fjerde, det viser grønt en tredel av tida. Så vi må gange med en tredel. Så hvis vi bare gjennomfører denne brøkmultiplikasjonen, 1 ganger 1 ganger 1 ganger 1, det er 1. 2 ganger 2 ganger 2 ganger 3, det er 8 ganger 3, som er 24. Så der har vi svaret på den første delen av oppgaven. Hva er sannsynligheten for å få grønt i alle kryssene unntatt det store? La oss bare peke her, for da svarer på den første. Sannsynligheten for å få grønt i alle kryssene unntatt det store. Så, prøv å finne passende farge. Så det vil si at, ja, det var det siste krysset som var det store, så vi skal ha grønt i alle de tre andre. Det er jo igjen en halv gange en halv gange en halv. Men her har vi utelukket den siste. Det vil si at vi er ute etter å få rødt lys på den siste, tro det eller ei. Og hva er sannsynligheten for å få rødt lys på den siste? Det er jo da 1 minus sannsynligheten for å få grønt lys. Så det blir 1 minus 1 tredel, som er 2 tredeler. Så dette er rett og slett sannsynligheten for å få grønt på det første, for å få grønt på den andre, for å få grønt på den tredje, og for å få rødt på den fjerde. Så dette blir 2 24 deler. Begge de tallene her er jo delt på 2. Så det blir 1 12 del. Og det var svaret på den andre deloppgaven her.